Stemmer det at gruppe mennesker blir påvirket av hormoner? Nei, jeg har følt hormonene dine har spilt meg et puss. Ja. Du trodde at du var en kvinne i stedet. Jeg vil ikke si det, men... Men det faktisk at om sommeren så foretrekker jeg å gå trusseløs. Kommando. Ja, men er du borte i alt annet da? Er du borte i buksa? Det henger og sleng. Slutt nå. Det henger og sleng. Slutt nå. Nei, ikke noe mer. Det ser ut som om jeg har drukket for mye vin. Vær litt seriøs og vær litt sånn. Du, Frida. Du, du vet det. Gravide tisser ekstra lett på seg. Er det sant at gravide tisser? La oss prøve å være litt seriøs nå. Dette er ikke et humorprogram, dette er et matprogram. Vær litt ordentlig. Jeg mener, Ida. Er Christian litt blyg og prippen, Ida-Maria? Han er prippen, ja. Ja, ja. Det er klart. Man er jo primadonnaen i denne gruppa. Det er ikke bra TV det her nå. Du har vært for lenge i utlandet. Er du en festbrems, Christian? Neida, jeg kan godt kødde og le. Men jeg er nok kanskje den mest seriøse.